Hvem er du igjen? Espen Askeland. La oss heve glasset og utbringe en skål for bursdagsbarnet. Hvor en kytte? Kongen og dronningen drakk giften. Det finnes ingen motgift. Vent! Har dere hørt om Soria Moria? Det er bygget rundt kilden til livets vann. Vi må finne det slottet. Du har vært i dette slottet før? Nei. Hva er det blitt med på? Vi må finne veien til Soria Moria slott. Nei! Hvordan kan du motstå musikken min? Livets vann. Husker du fortsatt veien dit? Østen for sol og vesten for... Nei, vent. Vi må snu. Det var helt feil. Skal vi så finne prinsessen? Vi følger efter henne. Så for hvert skritt du tar, så går du 7 mil. Ja. Er det ikke det litt farlig? Jeg får se på. Hva vi har til i hele verden? Hvordan får du det til? Du var så positiv hele tiden. Espen, han fikser dette. Alle gode ting er tre. Det går bra!